Så da fortsetter vi med kapittel 7. Forrige gang så så vi på en oversikt over hele kapittel 7. Vi startet med en oversikt, og jeg tror det veldig sunt. Å ta seg en tur ut i verdensrommet og stirre på jorda utenifra og få hele oversikten og få hele verdensbildet. Det tror jeg viktig når vi nå skal gå ned i en jungel av detaljer, så vi ikke totalt mister oversikten. Så selv om det kapitlet her, og kanskje særlig i begynnelsen, veldig mye detaljer, veldig mye formler, så det viktige i dette kapitlet faktisk å greie å ha oversikten. Og vite om de temaene som vi har i det kurset her. Så selv om det litt avslørende i forhold til øving 5, så vil jeg igjen starte å minne oss på om at vi har i kompendiet en oversikt. Og som sagt, selv om den litt avslørende, så vil jeg gjerne at vi har kanskje den foran oss, ha øvinga foran dere. Ha gjerne øving 5 foran, for da får vi den oversikten her. Og når vi nå skal begynne å forklare hvorfor de forskjellige formlene som de så vet vi hvor vi hen i verdensbildet. Vi vet hva slags planet vi på, skal jeg til å si. For det blir veldig mye detaljer nå. Så ta fram øving 5. Legg dem oppgave 1, tror jeg det var, i øving 5 foran dere, som dere har i hele forelesningstimen. For et kompendiet skal vi bruke til andre ting. Så ta gjerne øving 5 foran. Det tror jeg vil hjelpe oss. Og da starter vi med den binomiske fordelingen. Og se litt på den. Det på del 2 i kompendiet på side 162. 7.1. Den binomiske miske fordeling. Og den står på side 162 i kompendiet. Binomisk forsøksserie. Nå skal vi skrive opp de punkta, 4 i tallet, som kjennetegner en binomisk, og som beskriver en binomisk fordeling. Når situasjonen som vi skal analysere, eller situasjonen og virkeligheten som vi skal modellere, når den inneholder og kan beskrives, naturlig beskrives av de 4 punkta vi nå skal opp med, så det hensiktsmessig å bruke en binomisk fordeling for å modellere virkeligheten. Og den sier, hvert forsøk har 2 mulige utfall. 2 mulige utfall. S og F. Suksess og fiasko, det bare 2 merkelapper. Så ikke bli lurt av at for eksempel en suksess kan være å finne en feil i et bilag. For eksempel blant dere som revisorer. Så kan suksess være det å finne en feil. Så suksess kan både være positivt og negativt. Det bare merkelapper for 2 mulige utfall. Og vi bestemte oss, eller de statistikere bestemte seg for å kalle det ene for suksess og det andre for fiasko. Vi kunne kalt det ene for A og det andre for B. Eller vi kunne kalle det ene for PR og det andre for Paul. Men da skiller vi dem da ganske klart. Samme sannsynlighet. Skal vi se. Samme sannsynlighet. P. Jeg skal forklare hva det
Og det her, tegnet her, betyr får alle. Får alle en forsøkende. Og den her betyr får alle. Og P det altså sannsynligheten for suksess. Slik at det her assosiert ved sannsynligheten for at det suksess. Hva om vi har en situasjon der vi trekker litt oppkonstruert, men likevel trekker tilfeldig bilag, og hva sannsynligheten for at vi finner et feil i det bilaget i et regnskap? Da P-en sannsynligheten for at vi finner en feil i det regnskapet. Og det altså suksess-sannsynligheten. Selv om suksess ikke nødt til å være positiv hendelse, skal jeg si. For vi ønsker jo ikke å finne noe feil i bilag. Så la oss skrive det, hvis vi greier å få det til. P får, jeg skal skrive det også eksplisitt etterpå i tillegg, suksess. Vi nødt, eller binomiske fordelinga, den også beskrevet av uavhengighet, altså den sterke antagelsen. Så det at vi velger, eller det at vi trekker et bilag en gang og får et resultat, så det helt uavhengig av resultatet i det neste. Altså det ene påvirker ikke det andre, det veldig viktig. Antagelse i denne sammenheng. Og vi gjennomfører i totalt antall forsøk da. Gjennomfører, fører, en antall forsøk. Vi vil nesten skrive en liten parentes rundt den fjerde der, for det er jo ikke noe spesielt ved at vi har et bestemt antall forsøk. Men de har gjort det sånn i læreboka også, den læreboka vi har i det kurset her. Og ifølge kompendiet jeg har da, det følger læreboka vår. Ok. Og det som er helt sikkert her, det er bare to mulige utfall. Hvis vi gjør et forsøk, så det er bare to ting som kan skje. Utfallsrommet på en måte har bare to utganger. Enten så det suksess, eller så det fiasko. Det 100% sikkert at en av de to tingene skjer. Totalt utfallsrom. Sannsynligheten for suksess pluss sannsynligheten for fiasko. Det må være 100%. Det må være 1. Dette er jo akkurat den samme setningen som vi har lært om før, eller helt analog, at hvis du har en sannsynlighetsfordeling, og den skal være gyldig, hva må gjelde da? Summen må bli enig, og måten vi har skrevet det før, det ofte på den måten her. Sånn som dette. Og i det tilfellet her, så hva Nils i vårt tilfelle her nå? Ja, så i tilfellet her så det fra 1 til 2 om du vil. Så det faktisk det samme vi har lært om før. Og for å gjøre litt sånn kortnotasjon som sagt da, hva var det vi sa her innledningsvis? Hva var sannsynligheten for fiasko? Verdien på den? Det kaller vi bare lille p.
Og hva ser vi selvfølgelig at den her blir da? Hvis vi da tar, hva blir da P av F? Kjøper dere den? For siden av den der P, da må den der være 1 minus P. Du kan faktisk si det, altså via komplementsetninga. La oss ta et eksempel. La oss ta et eksempel på side 162, for det her blir veldig teori. Og la oss bygge oss sakte opp med eksempel som skal til å si mulig å forstå, og ikke så alt for abstrakt. Eksempel 1, side 162. Binomisk forsøksserie med en gitt frekvens. La oss se på en forsøksserie som består av n lik 5 forsøk. Og det kan vi gjerne spandere på oss å skrive opp, fordi at det veldig greit å skrive opp de størrelsene som oppgitt. Men som sagt, ikke skriv av hele setninga. Ikke skriv av hele oppgava, det ingen vits. Altså det å skrive av hele det greia her, det ingen vits. La oss videre anta at disse forsøkene også oppfyller de 4 kriteriene for binomisk forsøksserie. Det jo bra å vite. Siden alle n-forsøkene per antagelse uavhengige. Så skal vi da finne P av, la oss si, suksess, fiasko. La oss for eksempel finne sannsynligheten for at vi gjør 5 forsøk. 1, 2, 3, 4, 5. Så her ser vi at vi har 5 forsøk. Og på grunn av uavhengighet, hvilken setning kan vi bruke da? Altså det vi kan si da, faktisk på en annen måte, så kan vi skrive om det her med en ekstra setning som ikke står i kompendiet. Er dere enige at det her kan vi se på som suksess og fiasko. Enig i det? Det er som sagt da, det tegnet her er og. Enig? Hvor var den stående? Dette trenger ikke dere å slå opp, siden jeg gjør det. Er noen som husker den spesielle multiplikasjonssetningen, og hva den sier? Hva var det generelt som gjaldt? Generelt. Så har vi at P av A gitt B, nei, P av A og B, det var samme som P av A gitt B, gange P av B, var det ikke det? Stemmer det? Det gjelder generelt. Generelt. Men spesielt, hva var den generelle setningen her redusere seg til? Hvis og bare hvis. Vi har uavhengighet.
blir den her betinget sannsynligheten her, bare den vanlige ubetinget sannsynligheten, P av A, gange P av B. Og det forutsetter, ja, jeg skriver det under her, så vi kommer med på kamera. Uavhengighet. Men hva er det vi har antatt? Ja, vi har antatt uavhengighet. Hva blir også sannsynligheten da? Da blir, riktig, da blir også sannsynligheten bare produktet av hver enkelt begivenhet. Altså, det her blir P av den ene gange P av den andre gange P av den tredje gange P av SSF skal det være her. Av den fjerde gange P av den femte og siste. Den overgangen her, derifra til dit, den forutsetter noe, og jeg har lyst til å skrive noe her. Hva foreslår dere at vi skriver? Uavhengighet, det er helt enig. Uavhengighet. Den, fordi at overgangen derifra og ned dit, det forutsetter uavhengighet. Da bruker vi oss eksplisitt av den spesielle multiplikasjonssetting. Det bruker vi eksplisitt i denne overgangen. Overgangen derifra til dit er egentlig bare litt notasjon. Da har vi ikke gjort så mye regning. Dette er egentlig bare notasjon. Notasjon. Mens overgangen derifra til dit, der ligger det en litt djupere ting. Der henviser vi til en læresetning. I dette tilfellet en spesielle multiplikasjonssetning. Hva var sannsynligheten for dette? Sannsynligheten for suksess? P. P. 1 minus P. P. Og 1 minus P. Med andre ord, vi kan skrive det her litt mer kompakt. P i tredje gange 1 minus P i andre. To strek bak. Og to strek foran. Det her er sannsynligheten for denne gitte sekvensen. For denne spesifikke gitte sekvensen av hendelser. For denne spesifikke gitte sekvensen av hendelser. Så er dette sannsynligheten. Før vi går til det neste steget, som vi kanskje ser for oss, så kan vi ta og bare se litt generelt på den her. Så hvis vi har en gitt frekvens, med hvor mange suksesser har vi her? Mange suksesser har vi her? Tre, ja. Bra, det stemmer. Og P er jo suksesskriteriet. Eller suksesssannsynligheten, så da blir det P opphøyd i 3, altså P opphøyd i antall suksesser. Og det her blir hva for noe? 1 minus P, det er fiaskosannsynligheten, og hvor mange fiaskoer har vi? 2, da blir det sånn. Og hvor mange forsøk har vi totalt? Riktig, og generelt så er det Nils, så det betyr at generelt, eller for en gitt sekvens
Så altså, hvis jeg skriver det litt sånn halvmatematisk, så blir det her. P av n suksess av totalt Nils antall forsøk i en gitt sekvens, det lik P opphøyd i antall suksesser gange fiaskosannsynligheten gange 1 minus antall suksesser. N minus antall suksesser. Hvis vi skriver det her, da, så blir det P opphøyd i 3 gange 1 minus P opphøyd i 5 minus 3. Enig? Slik at denne ligningen her, det for en gitt sekvens, sånn som det står der. For en gitt sekvens, så dette sannsynligheten. La oss ta et nytt eksempel, for denne teorien såpass vanskelig og abstrakt at det beste, tror jeg, å ta eksempel, og så generaliserer vi det, for da skjønner vi tegningen. Så da går vi på side 164, ja. Går på eksempelet på side 164. For det vi skjønner nå når vi ser på dette her, det her var jo bare en gitt sekvens. Og da vi tilbake på det vi lærte om i kapittel 3. Altså, betyr rekkefølgen noe? Om alle suksessene blir trukket først, og så bare fiaskoene etterpå? Eller omvendt, betyr det noe? Og da kan vi liksom telle opp hvor mange måter det her kan skje på, hvor mange kombinasjoner det her kan inntreffe på. Og det må vi også ta hensyn til. Så 164, eksempel 2. 164. Vi har igjen 5 forsøk. Hva er sannsynligheten for 3 suksesser? Det vil si, skal finne P av 3 suksesser av totalt 5. Jeg skriver litt kort inn nå. Løsning. Og nå bruker vi resultatet fra forrige eksempel, sånn som vi stort sett også, eller i alle fall veldig ofte, bruker å gjøre i øvingssammenheng. Vi må finne ting i børjan, og det trenger vi senere. For en gitt sekvens. Så fant vi at det her var P av gitt. Skriv litt kort versjon her. P opphøyd i tredje gange P opphøyd i andre sånn. Det var 3 suksesser, 2 fiasko. Men det å få 3 suksesser på, er mulig å få på mange forskjellige måter. Kanskje 3 suksesser kan fås på flere måter. Og dere enige at hvis vi ikke ser på kompendiet, og man prøver bare å tenke, la oss starte med det enkleste, SSSFF. Da får vi 3 suksesser på rappen. Det vi også kan få, hvis den går et hakk til venstre, SSFSF, og så er det SSFFS, og så er det SSFSF,
Og så det SF, SF. Og så en S. SF, F. SS. F1, 2, 3, sånn. Og så to sånn. Og så det F, S, F. S, S. Og til slutt. F. F tror jeg skal være her. S, S, S. Er ikke en liten skriveferd på aller siste der? Kan det stemme? Helt på den siste der, så skal det være en ekstra F. Men det der kan vi se nå. Er det noe vi har glemt? Så det her er litt arbeidskrevende, men vi skal gjøre det nå i prinsipp, for det er veldig sunt å gjøre dette her et par ganger i livet for å se hva som ligger bak disse kompliserte formlene. Så la oss telle nå og se hvor mange vi har. Jeg tror jeg har fått med alle kombinasjonene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Er det noen jeg har glemt? Dette her er en tellesituasjon. Og er det noen som kan forklare meg hvorfor kan vi bruke urnemodellen i dette tilfellet? Var det ikke en øving vi hadde der vi spurte om det samme? Der vi gjorde det på en annen måte? Og så var det et spørsmål. Hvorfor kan vi ikke bruke urnemodellen her? Er dere som husker det spørsmålet? Og vi skulle regne på en tilsvarende situasjon. Og så spurte vi, hvorfor kan vi ikke bruke urnemodellen her nå? Er dere som husker det spørsmålet? Hvis vi snur på situasjonen og spør, hvorfor kan vi bruke urnemodellen her nå? Hva er urnemodellen forutsette? De er likt vekta, ja. Veldig bra sagt. Det er likt vekta, for hvis vi bare skriver opp noe i urne, eller prøve å tegne i prinsipp. Og så nede i urna så ligger det mange kuler. Og dem skal vi trekke. Og la oss si det er 7 kuler her nå. Hva er sannsynligheten for å trekke en spesifikk kule? Sannsynligheten for... Ja, gjør det bare sånn ennå. Sannsynligheten for å trekke akkurat den kula. Hva er det? Ja, det er 1 over 7. Hva er sannsynligheten for å trekke akkurat denne kula? P av den der. Oransje, hva er det? Det samme. Det er en 7. del det er. Altså det er samme sannsynlighet. Samme P, altså samme suksess, hvis det her er forbundet med suksess da, å få en sånn den. Så det er samme sannsynlighet, og den ligger jo innebakt her. Der. Her lyser det. Urnemodell. Så det tror vi faktisk skal spandere på oss da. Og skrive. Her. Urnemodell. Så hvis dere blar tilbake. Et par tre sider. Og så skriver vi det som en pil sånn. Ned på den tredje antagelsen. Nei, forklager. Den andre antagelsen. På den andre antagelsen av de 4 som var oppfylt for at situasjonen på en god måte skulle kunne modelleres ved binomial sannsynlighetsfordeling. Så her lukter det urnemodell.
I kapittel 3 så måtte vi avgjøre hvilken av de fire situasjonene vi var i for et gitt problem som vi ble presentert for. Hvilke to spørsmål må vi stille oss selv for å avgjøre hvilken situasjon vi befinner oss i? To frågor. Jeg tror det var rett, men jeg hørte ikke. Tilbakemeldingen var uniform, og det er riktig at vi må ha uniform sannsynlighet i den forstand at alle sannsynlighetene må være de samme, det er riktig. Men det var ikke et av de to spørsmålene vi må spørre oss selv for om det er situasjon 1, 2, 3 eller 4. Ja, med eller uten tilbake. Spørsmål 1. Spørsmål 2. Ordnet eller ikke ordnet. Bra. Så da spør vi oss selv. To spørsmål. Eller ja, to spørsmål. Spørsmål 1. Med eller uten tilbake. Og hva har vi her? Hvis vi har en nytt frekvens, hvis vi har en nytt her nå. Og la oss ta et eksempel da. Som det er litt sånn konstruert. Om vi har en urne med veldig mange bilag som inneholder feil, og så tar vi et bilag, og så er sannsynligheten P for at det er feil, da legger vi ikke det opp igjen. Da behelder vi det forsøket. Slik at i dette tilfellet her, så har vi frekvensen, hver enkelt sekvens har vi bare en gang. Den her, den inntreffer bare en gang. Den her er unik, altså den rekkefølgen her, inntreffer bare en gang. Inntreffer bare en gang, så det er uten. Og da spør jeg videre, hva er sannsynligheten for at dette her inntreffer? Hva er sannsynligheten for at denne spesifikke sekvensen her inntreffer? Vi skal ikke ha tall, vi skal ha bokstavsvar som inneholder P. Hva er sannsynligheten for at denne gitt sekvensen her inntreffer. Da har vi tre suksesser og to fiaskoer. Hva er sannsynligheten for at denne gitte sekvensen inntreffer? Ja, det var riktig, og det som ble sagt, jeg tror i hvert fall jeg hørte riktig. P i tredje, 1 minus P oppe i de andre. Hva er sannsynligheten for at denne spesifikke sekvensen inntreffer? Det samme. Og denne? Den samme. Så sannsynligheten for at de forskjellige sekvensene inntreffer, det den samme. Så betyr rekkefølgen noe? Nei, den betyr ingenting. Så da er det ikke ordnet. Ja. Spørsmål 2, det er ordnet, ordnet eller ikke. Da er det ikke ordnet. Og når det uten tilbakelegging og ikke ordnet, er noen som husker hvordan situasjonen det tilsvarer? Av 1, 2, 3, 4. Det er situasjon 3. Situasjon 3. Og er det noen som husker hvor mange kombinasjoner vi da har? Da går vi her. Antall. Ikke ordnet. Uten tilbake.
Hva var formelen? Jeg vil ha et navn på den formelen der, for den så ofte brukt at den har fått et eget navn, den koeffisienten der. Det antall mulige måter, antall kombinasjoner. Når du har n antall sånne, og du gjør tre valg. Hva heter den formelen som vi har brukt i kapittel 3, som beskriver situasjon 3? Pam, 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 pam. Koeffisient. Biominal, ja. Biominal. Ja, det nok, ja. Mial KF. Og la oss tenke oss litt om. Hvorfor tror dere den her heter det den heter, den fordelingen? Er det naturlig at en sånn fordeling inneholder binomialkoeffisienten? Ja, enig. Så det på en måte, ja, det en huskeregel egentlig da, men vi skjønner hvorfor huskeregelen som det at en biominalfordeling er ikke unaturlig at den inneholder og at vi døper den koeffisienten der for binomialkoeffisient. Alle sammen, ta opp kalkisen deres og regn ut 5-3. Dere husker den knappen vi er på jakt etter, NCR, var det ikke det? På tross av det faktum at det blir altså 5 da. C3. Bra, det var noe som var raskere. 10. Stemmer det, eller med den der manuelle tellingen vi har gjort? For det har vi gjort for hånd. Stemmer det? Kanonbra, det stemmer. Og da skal vi ta og skrive opp en oppsummerende formel på det her, og samle opp dette her, og da må jeg viske litt. Det får vi bare tåle. Jeg håper dere har fått med dere dette her. Ja, vi skal bruke den formelen her, men jeg må bare viske den ut, så jeg håper dere husker det. For du ser at vi bruker nå det vi har lært både i kapittel 3 om kombinatorikk, og vi bruker det vi har lært om sannsynlighetsregning i kapittel 2, tror jeg det var, med alle de læresetningene vi hadde. Multiplikasjonssetninger, generelle, spesielle, uavhengighet. Så la oss se på det her. Det vi skulle finne var altså P av 3 suksesser, av totalt 5. Det var det vi skulle finne. Og det er jo lik sannsynligheten for at vi har S, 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 F, F, eller for det er mange måter å få 3 suksesser av 5 på. Eller S, S, F, S, F, eller prikk, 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 og så helt til den siste så var F, S, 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 og så er det en liten trykkfeil der, ser vi. Den trykkfeilen her forplantet seg hit. Så på ligning 7-14, så skal det være en ekstra F der. Ja, og det ser slik ut at jeg har forplantet seg litt, ja.
Dette tegnet her, det jo eller sannsynlighet. Eller. Og den der. Den der. Og den der. Når vi hadde og uavhengighet. Hva var sannsynligheten og sannsynligheten for to begivenheter? Dersom uavhengig. 1. P av suksess og av fiasko, hva det? Og sannsynligheten? Det lik P av og sannsynligheten. Hva den sannsynligheten her? Ja, bra. P av den ene ganger P av den andre. Det og. 2. Hva P av akkurat det samme man... Oi, sånn. Akkurat det samme man eller? Ja. Det P av den ene pluss P av den andre. P av den andre. Men fordi at vi har uavhengighet, så skal vi ikke trekke fra den dobbelttellingen. For det ingen dobbelttelling når du har uavhengighet. For da overlapper de ikke. Slik at vi ser her. Eller. Det gir pluss. Mens og. Og det gir gange. Dette er eller, så det blir P av SSSFF pluss P av SSFSF pluss bam, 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 og helt opp den siste P av FFSSS. Og det her kan vi skrive på en kompakt form 10 ganger sannsynligheten for hver av dem, som var P i tredje ganger 1 minus P i andre. Eller hvis vi skriver det på en litt annen måte, så den tieren her, det var jo 5/3 ganger P i tredje ganger 1 minus P i andre. 2 strek bak og 2 strek foran. Selv om det var litt teknisk komplisert, synes dere at eksempelet var greit å forstå? Aner dere generaliseringen nå? Hvis vi hadde hatt... Bare sånn, bare sjekke at de er sikre på at de har samme notasjon. La oss si da at vi hadde hatt... Lille Nils antall forsøk. I stedet for 5 så har vi Nils. Og så kaller vi den karen der for X i stedet for, der X er lik antall suksesser. Altså her hadde vi 3 suksesser, men la oss si at vi har X antall generelt. Hva hadde det her blitt da? Treeren, det blir jo en X. Femmeren blir jo en Nils. Treeren er fortsatt en X. Den der. Og hva blir den? N-X. Yes, bra. Nils minus X. Nå har vi faktisk forklart, rettferdiggjort, hvorfor vi definerer, for det er faktisk en definisjon,
hvorfor vi definerer den binomiske sannsynlighetsfordelingen sånn som vi gjør. Det er en egen definisjon som vi skal skrive opp i neste time, men vi tar oss en pause først.